Ja, velkommen til min offisielle Eliteserien spådom slash tabelltips, men jeg skal prøve å spå noen andre ting enn bare hvordan tabellen ender også. Hvem blir noen av de beste spillerne denne sesongen? Hvem blir toppskårer? Vi skal se litt på sånt også. Men først vil jeg bare prate om mine tanker rundt å lage denne videoen. Fordi jeg er unaturlig nervøs, mye mer nervøs enn jeg pleier å være for. Vanligvis er jeg jo ikke nervøs i det hele tatt, jeg skal bare sitte helt stille og prate inn i kameraet mitt. Men denne videoen så er jeg litt sånn spent på hvordan den kommer til å bli mottatt. Fordi når det kommer til Eliteserien, så er det jo mange av dere som ser på som er superaktive lokale fans til klubben deres, og da vil dere ha så utrolig mye mer kunnskap om laget deres enn meg. Ikke det at vanligvis er jeg verdens smarteste person og vet alt jeg prater om, at alt jeg sier er riktig, det er ikke det jeg mener, men når det kommer til liksom å se for seg hvordan sesongen kommer til å gå, fordi akkurat nå så har jo jeg minimalt av kunnskap om elitserieklubbene og hvordan laget deres ser ut og sånn. Jeg har sett litt på treningskampen, jeg så på cupen når det var, men det er liksom vanskelig for meg å vite med sikkerhet hvordan det kommer til å være, mens dere, noen av dere som er liksom delaktige og aktive fans i deres lokale klubb, dere vil vite så mye mer om hvordan dette laget ser ut enn det jeg gjør. Så hvis dere er uenige med meg, veldig, veldig gjerne si hva dere mener i kommentarene, og da er jeg villig til å bøye meg for dere, fordi hvis dere er helt, helt uenige og har liksom fulgt laget deres tett i oppkjøringen, så stoler jeg på at dere vet hva dere prater om også. Kanskje dere blir litt blendet av å være ikke nøytrale, men jeg satser på at det dere skriver i kommentarene, det stemmer, så jeg er veldig, veldig interessert i å høre hva dere er enige og uenige i det jeg sier. Før jeg begynner så vil jeg bare også påpeke til folk som eventuelt ikke vet at jeg er en nøytral elitseriefan. Jeg er egentlig ikke fan av noen elitserieklubber. Jeg er fra Oslo og omegn, og jeg bor veldig, veldig lokalt til Vålerenga akkurat nå, men jeg er ikke fan av noen elitserieklubber, så jeg er ganske nøytral, synes jeg i hvert fall. Og med det så tenker jeg vi bare kan hoppe inn i videoen, da jeg har sagt det på forhånd det jeg ville si. Før vi starter, så veldig gjerne gi videoen en tommel opp. Lik, det hadde vært kjempe, kjempe hyggelig. Og abonner dersom du ikke allerede er en abonnent. Det hadde jeg satt stor, stor pris på. La oss sette i gang med 16. plassen. Her har jeg valgt å sette HamKam. Jeg har sett på noen andre tabelltips i liksom forberedelse til denne videoen, og da har jeg sett at det er utrolig mange som setter Hamar-kammeratene nederst, så jeg beklager til folk fra Hamar hvis dere er lei av å høre det at det kommer til å gå dårlig, men det er vanskelig å se for seg noe annet. Det er en forholdsvis svak tropp, det må være lov å si, og kanskje man vil lide litt av andre sesongssyndromet, er det det vi skal kalle det på norsk, second season syndrome, at man liksom klarer å holde seg oppe, og så sesongen etter så etter å ha brukt all energien på å oppnå det målet, så er man kanskje litt tom, og så blir overraskelseselementet litt borte. Det er kanskje noen av de poengene man klarte som nyopprykket lag, som man klarte å ta. Kanskje litt av det blir borte når lag liksom har funnet litt mer ut av hvordan man skal forsvare seg mot dem, så jeg tror rett og slett det blir et solid nedrykk på HamKam, jeg må si det. Kanskje vi blir overrasket, men jeg regner med at vi ser HamKam på 16. plass, og laget som rykker ned med dem tror jeg blir Sandefjord, som jeg har satt på 15. plass her, i det som blir en jubileumssesong, 25-årsjubileum hvis jeg ikke tar helt feil, med jubileumslogo og jubileumsdrakter. Dere som så på draktrating-videoen vet jo at jeg likte ikke sponsoren på den Sandefjord-drakta, men det er ikke poenget med denne videoen. Jeg tror dessverre at på tross av at det liksom er en sesong som er ment for feiring, så tror jeg ikke det blir så veldig mye å feire. Den troppen her ser ganske dårlig ut, på tross av noen forsterkninger. Jeg liker Fredrik Bergli. De gangene jeg har sett han, så synes jeg han ser bra ut, og jeg synes han virker som en liksom en leder av en stopper, på en måte. Det synes jeg kan være fint. Også han kanten, eller han angrepsspilleren, Komson, er det han heter, som er kommet inn fra Glimt. Men på tross av det, så føler jeg ikke det laget her er bra nok. Og jeg har veldig vanskelig å se for meg at det ikke blir nedrykk. Rett og slett, selv om jeg ikke har det på siste plass, så tror jeg Sandefjord vil få en ordentlig, ordentlig tøff sesong. Jeg vet ikke, er det noe jeg går glipp av med dette laget, Sandefjord-fans? Er det liksom noe dere ser som ikke jeg ser? Fordi jeg føler dette laget her er nesten dømt til å gå ned. Jeg har veldig vanskelig å se for meg at det går noen annen vei. Men med det så tenker jeg vi kan gå over til playoff-plassen. På 14. plass har vi det nyopprykkede laget Stabæk. Det er fint å ha Stabæk tilbake i Eliteserien. Jeg er jo i den alderen at
det første liksom kjempegode norske laget jeg husker det Stabæk-laget med Nanskog og Alansinho og sånn for et lag. Så for meg så hører det liksom til i Eliteserien. Kanskje det en generasjonsting. Så fint å ha de her. Det ikke så fint å ha fotballbanen deres i Eliteserien. Vi får se hvordan det går. Det jo også potensiell trøbbel for Stabæk hvis kamper må bli utsatt, eller kanskje liksom kamper blir kansellert og sånn. Det kan jo ha liksom katastrofe. Jeg har inntrykk av at det så dårlig det på Nadderud, at det liksom en fare for at det kan ha konsekvenser. Vi får håpe ikke det, selvsagt. Og de har gjort noen gode forsterkninger. Bakenga inn utrolig, utrolig spennende. Først og fremst en av de mest charmerende og liksom mest sånn likeable menneskene i hele norsk fotball. Men han også en veldig, veldig god spiss og kan score noen veldig, veldig viktige mål for dem. Jeg synes også det spennende med han keeperen, Isak Pettersson, som har en landskamp vel for Sverige. Det ganske crazy, det begynner å bli noen år siden. Men det kult, en relativt ung keeper, så jeg spent på å se hvordan han gjør det. Det føles jo som et steg ned å gå fra Frankrike og så skulle til Stabæk på en måte. Men det spennende. Og jeg tror de har nok til å unngå direkte nedrykk. Noe som kan hjelpe dem, det jo hvis Gift Orban blir solgt videre i sommer, fordi han jo så god allerede etter at han ble solgt fra Stabæk nå i vinter, at hvis han blir solgt videre til en enda større klubb nå i sommer, så får jo Stabæk 15%, tror jeg, i en videre salgsklausul. Så hvis de plutselig får inn masse penger der, kanskje de kan klare å kaste litt penger inn på spillere, som gjør at de blir litt bedre. Men akkurat hvordan det laget her ser ut nå, så har jeg vanskelig å se for meg at de liksom, de kommer til å være med i nedrykkstriden i hvert fall. Jeg har de her på 14. Det kan hende de lavere, det kan hende de bitt litt høyere, men jeg ser for meg at de vil være med i nedre del av tabellen, uansett egentlig. Like over dem har vi Ålesund, som jo overpresterte utrolig i draktrangeringsvideoen. Igjen, det ikke det denne videoen handler om, men jeg tror ikke de kommer til å overprestere på banen i år. Noe som kommer til nok en gang å være veldig viktig for OFK er at de har kanskje Eliteseriens beste keeper, i hvert fall en av de aller, aller beste i Sten Grytebust, som jo blir en matchvinner utover i den sesongen, vil jeg regne med, og som kan liksom bidra til å sikre veldig, veldig viktige poeng. De har også hentet inn en angrepsspiller som heter Atanga fra Cincinnati, hvis jeg ikke tar det feil. Jeg har det under meg her, ja, altså på PC-skjermen under her, det derfor jeg ikke ser i kamera. Han vet jeg ingenting om, men han kom fra MLS, liksom. Jeg antar han kan spille fotball, i hvert fall. Så det blir spennende. Jeg tror Ålesund kan være litt komfortable, liksom, at de ikke nødvendigvis liksom trenger å være i fare for å rykke ned. Men jeg tror det mer sannsynlig at de vil være med i den kampen i bunnen. Ja, jeg tror det, men jeg tror ikke de rykker ned, altså. De har en god trener, de har mange solide spillere, og jeg tror det bør gå bra. Det kan jo hende at de offensive spillerne ikke har lyst til å score mål, fordi Ålesund-supporterne har jo sagt at de ikke kommer til å feire mål hvis det blir spilt musikk på anlegget. Så kanskje det gjør at spillerne liksom blir mentalt mindre motivert til å score mål. Det en spøk, men det jo en litt interessant krig, det som foregår der. Ålesund, de ser helt ok ut, men de ser ikke bra ut. De blir nok nærmere den nederste delen enn den midtre delen av tabellen, i hvert fall. La oss gå videre til neste lag. De tar 12. plass på min spådomstabell til Tromsø har jeg her, og det kanskje, if anything, så det litt høyt å ha dem. Vil jeg tenke, når de har mistet så mange gode spillere, selvsagt fått inn en god del penger, men å liksom miste Mikkelsen, Kamansi og Kitolano, det ser litt skummelt ut, tenker jeg. Og hvem det de har erstattet dem med? Jeg føler de bare har hentet spillere på lån, ja, at de liksom ikke har kjøpt noen spillere som skal komme inn og være erstattere. Det her ser ikke ut som et supersolid lag for meg, og det kan være veldig, veldig vanskelig å liksom skulle
fylle tomrommet av å liksom selge mer enn liksom, når man har solgt mer enn man har hintet inn, så kan det liksom være vanskelig å få laget til å fungere, eller så kan det ha nesten motsatt effekt da, at liksom da tar spillere steget opp fordi de har lyst til å vise at de kan erstatte disse spillerne. Det vanskelig å vite. Jeg tror dette det første laget av de vi har pratet om så langt, som jeg tror kanskje vil ha en liten luke ned til nedrykksplassene. Jeg føler ikke at Tromsø vil liksom være med ordentlig i striden, men det jo alltid forholdsvis jevnt. Det skal jo mye til at man liksom lang... At man, det ikke mange luker på elitserietabellen, liksom, så det skal jo mye til at man liksom ikke min... overhovedet ikke med i nedrykkstriden, men jeg føler at de litt mer safe enn de vi har pratet om, det derfor jeg har de høyere på tabellen, men jeg føler også det en bitteliten luke der, det kan jeg se for meg. Over til 11. plass, så hvor vi har FK Haugesund, og jeg føler at her har jeg dette laget litt høyere enn kanskje hva andre som har spådd tabellen har. Jeg har sett dem litt lavere på andre sine tabeller, men jeg føler at dette laget godt nok til å være med i dette midtskiktet, fordi jeg føler at fra 11. til 9. Nei, ikke 9. selvsagt, men 11. til 7. var det jeg mente å si, at der snakker vi midten av tabellen. Jeg føler nå vi liksom inne i det midtskiktet. Jeg nevnte at keeperen kan bli matchvinner for Ålesund. Det kan jo definitivt Selvik også bli for Haugesund. De har hentet inn en dansk midtbanespiller som heter Christensen. Han kan jeg ingenting om. Men her også, sånn som jeg nevnte med Tromsø, det var det forrige laget, så det en liten risiko for at de spillerne man har solgt kan bli et veldig, veldig stort savn. Selv om man fikk veldig mye penger for Safaris, så det en stor spiller å miste. De har også solgt en dur for en god del penger, så det liksom vanskelig å vite hvordan dette kommer til å gå. Bruno Leite, pleier jeg å si, kanskje... Jeg har aldri lært meg om det riktig å si Leite, bare med den mest norske uttalen man kan. Men han er tilbake, det jo kult. Jeg føler dette bare et liksom bang average lag. At de solide, kommer til å plukke de poengene som trengs til å liksom ikke tenke på noe lenger ned på tabellen, men at jeg har vanskelig å se for meg at de liksom kan vinne nok til å utfordre noe særlig høyere. Og som jeg sa, så kanskje jeg har overvurdert dette laget litt, for jeg føler at de fleste spådere har dem litt lenger ned, men jeg synes de ser helt ok ut. På 10. plass har vi Strømsgodset, og dette litt risky av meg, fordi Godset en av få norske klubber som følger Bø Studio på sosiale medier, så til TikTok-admin til Strømsgodset, please ikke bli sur for at jeg har dere her. Men jeg føler at dette en ok plass å ha dem på. Kanskje det litt lavt, at det hadde vært fair å ha dem bitte litt høyere, men jeg føler at de kommer til å være rundt her på tabellen. Noe som jeg tror blir veldig, veldig avgjørende for sesongen deres, hvordan Gulliksen spiller. Både fordi han vil være en viktig spiller for dem, men også hvis han gjør det kjempe, kjempebra, så kan det jo veldig godt hende at han forlater klubben til sommeren, ikke sant? Og da blir det vanskelig å liksom omstille seg og skulle da bruke de pengene man får for han, for da vil man sikkert få en god del penger for han, altså. Men at man da i stedet for å liksom fokusere på å ha han å fokusere videre på sesongen og ha han i laget, så må man da inn i en bitteliten sånn on the go rebuild, og det kan bli ganske vanskelig. Men det betyr jo ikke at jeg sier at jeg synes han, eller at man burde håpe på at han ikke spiller så bra, fordi da blir han ikke solgt. Selvsagt bør man ville ha de beste performancene man kan få fra han, men det jo en risiko for at man da mister han. Så det litt sånn, hvordan skal man veie det opp? De har jo også Brauten på topp. Hvor mange mål kan det komme derfra? Det blir spennende å se. Og så har du jo liksom mange erfarne, veldig solide spillere, så jeg føler at en OK 10. plass blir det, og igjen TikTok-admin til Strømsgodset, ikke bli sur. På 9. plass har vi Sarpsborg 08. For dette laget så føler jeg at noen av de spillere de har hentet inn vil ha veldig, veldig mye å si. Jeppe Andersen på lån fra Hammarby spennende, og han her Ramon Pascal Lundqvist fra Grøningen, det jeg kan ingenting om han, men det høres ut som, på liksom navnet og klubben han kom fra, så høres det ut som en stor fisk å få inn, liksom. Og jeg tror dette laget vil være ganske bra. Nå føler jeg liksom at om de siste lagene så har jeg bare sagt jeg tror det vil være solide, men det det jeg tenker her også, at jeg synes de ser det som bra lag, og jeg føler at de kanskje kan være litt høyere også, at de kan liksom være med og kjempe om
kanskje helt opp til syvende plass, så kan Sarpsborg være med der. Noe særlig høyere enn det tror jeg blir vanskelig. Ja, om disse lagene midt på tabellen, så det liksom, jeg tror de bare kommer til å være ganske bra, så det, liksom, det ikke så mye å si. Så la oss gå videre til øvre halvdel, for nå vi ferdig med den øvre halvdel. Gå oss videre til åttendeplassen, hvor jeg har satt Vålringa. Og åttendeplass vil jo være en enorm skuffelse for Vålringa. På papiret har helt ærlig Vålringa et av de beste lagene i hele Elitserien. Liksom hvis du bare ser på navnene og liksom hvilke spillere de har, så ser dette laget så utrolig bra ut. Men det bare er... Vålringa bare føles som det skal skuffe, ikke sant? Sånn er det gang på gang på gang. Og de lider litt av det samme som jeg snakket om med Strømsgodset også, at hvis noen av de beste spillerne deres presterer veldig, veldig bra frem til sommeren, så forsvinner de nok i sommer. Særlig Odin Thiago Holm har jeg veldig vanskelig å se for meg at er Vålringa spiller ut hele sesongen. Det hadde overrasket meg stort. Dikko Eng også, du vet aldri kanskje han forlater klubben. Så det er spennende. Det er så vanskelig å si. De har jo noen gode spillere. De har hentet inn Heggeheim på lån fra Brøndby. Og så har de liksom... De har et veldig, veldig solid lag. Ofkir inn som erstatteren til Sarawi, basically. Jeg vet ikke hva jeg skal si mer om det laget her. Jeg bare føler at det blir nok en skuffelse. Hvor mange år på rad kan man skuffe før man slutter å ha høye forventninger? Jeg vet ikke, men selv om jeg liksom spår dem helt der nede, så blir det allikevel en skuffelse om de havner der. Han Vitinho, som det er hentet inn, han unge brasilianeren, utrolig, utrolig spennende. Det er jo kult å liksom hente en brasiliansk ving fra akademiet til Palmeiras, tror jeg det var han kom fra. Det høres jo veldig, veldig spennende ut på papiret. Men det laget her, jeg tror vi kommer til å bli skuffet nok en gang, og midt på tabellen, det er ikke bra nok for Vålerenga. Det er så synd at Oslo ikke har noe lag. Jeg synes det er kjipt, selv om jeg sa på starten av videoen at jeg ikke er, eller at jeg er nøytral, at jeg ikke er liksom aktiv fan av lag, så synes jeg det er veldig synd at vi ikke har noe lag her i Oslo. Jeg synes det er veldig, veldig dumt. Over til syvendeplassen, som jeg har gitt til Odd. Odd er et utrolig vanskelig lag å spå. De klarte jo å beholde Leopold Valsted, utrolig viktig for dem. Jeg synes fortsatt det er veldig, veldig rart at han ikke hadde lyst til å gå til Bodøgrunn. Personlig, jeg skjønner ikke helt hva tanken var der, men han har valgt å bli. Jørgensen tror jeg kan ha kanskje han kan bli årets spiller. Det jeg har så stor tro på han. Det er liksom enten så kan det gå helt sinnssykt bra, og jeg ser for meg at uansett hvor bra det går, så kan det hende han blir i klubben ut sesongen. Jeg tror han liksom er en av de spillerne det er viktigst å følge med på dette året. Utover det så har de hentet inn Solholm Johansen på lån på midtstoppeplassen der. De har hentet inn et par spillere til. Hva heter han her? Han heter Leonard Owusu. I don't know, men det er alltid spennende med spillere som kommer fra litt større ligaer. Han kommer fra MLS. Er MLS større enn Eliteserien? Ja, det er jo det. Så det er noen spennende spillere her. Det er utrolig, utrolig vanskelig å si. Og jeg kan se for meg at de kommer veldig mye lenger ned også. Og det er det vanskeligste laget, synes jeg. Fordi helt ærlig, jeg hadde ikke blitt overrasket hvis Odd kom så høyt som... Jeg har det notatene mine her. Jeg hadde ikke blitt overrasket hvis Odd kom så høyt som femteplass. Jeg hadde ikke blitt overrasket, men jeg hadde heller ikke blitt overrasket hvis de liksom... snuste på nedrykk. Ikke at jeg tror de kan rykke ned, men hvis de liksom endte på 12-13. plass, jeg hadde ikke blitt super overrasket over det heller. Men de har noen veldig, veldig solide spillere med high upside, at de liksom den beste versjonen av dette laget ser nok veldig, veldig bra ut. Og så er den eneste eliteseriespilleren jeg spilte med i oppveksten, Josef Bakkai, spiller på Odd, eller Josef spilte og jeg satt på benken da. Men jeg tror Odd kan ha en bra sesong foran seg, men som jeg sier, utrolig vanskelig å se for seg, synes jeg. Så opp til sjetteplass, og jeg føler det er her at vi tar et steg og begynner å snakke om de ordentlig, ordentlig, ordentlig gode lagene denne sesongen. Sjetteplassen har jeg gitt til Viking. Kanskje det var litt vel tidlig å snakke om de kjempegode lagene. Jeg trodde vi var et steg høyere opp, men Viking, jeg føler de er nesten med å kjempe med de aller, aller beste. De er ikke helt der oppe, selvsagt. Men jeg tror de vil være veldig komfortable på øvre halvdel. De hadde jo selvsagt en helt elendig avslutning på sesongen i fjor, hvor de bare vant en av de siste
jeg husker ikke, en av de siste 12 eller noe sånt. Jeg husker ikke akkurat hva det var, men det var kjempedårlig. Men de har jo noen veldig, veldig gode spillere. Brekalo, Tripic, de har fått inn han... Birker Bjarnason har kommet. Det jo helt utrolig. Det kan være veldig, veldig god signering. Det vanskelig å si med liksom hvor god man nå når man har kommet litt opp i året, men han jo en, har i hvert fall vært en veldig god spiller før. Han De Agostino, som har kommet inn fra australske A-League, veldig, veldig spennende. Han ser bra ut, synes jeg. Det jo selvsagt vanskelig å vite hvordan vil noen, eller hvordan noen vil klimatisere seg til å flytte så sjukt. Det sjukt å reise fra Melbourne til Stavanger, liksom. Det er et annerledes sted å bo, så det blir spennende å se hvordan det går. Det var en til de hentet fra Australia, var det ikke det? Jo, Jasbeck heter han, men jeg tror ikke han vil være en like stor forskjellsutgjører, at han vil ikke utgjøre like stor forskjell. Jeg synes dette vikinglaget ser bra ut, men det vanskelig å vite. Det det altså. Kanskje de plutselig får en like katastrofal andre halvdel som de gjorde i fjor også, men jeg tviler på det. Jeg tror Viking kommer på sjetteplass, og nå tar vi et steg og ser på de skikkelig, skikkelig gode lagene. Vi starter med femteplassen. Og her har vi Brann, og dette et veldig godt eksempel på hvorfor jeg synes det veldig, veldig vanskelig å spå Eliteserien, når det føles så naturlig å sette et nyoppbygget lag helt der oppe på femteplass. Selv om Brann ser veldig, veldig bra ut, så er det jo et nyoppbrukelag, ikke sant? Det er jo egentlig litt sykt å tenke at de skal komme så høyt, men jeg tror det veldig, veldig sannsynlig. De har noen veldig gode spillere. Møller, jeg husker ikke hva som riktig, men jeg husker bare at jeg alltid får beskjed om at jeg sier det feil. Simon 1, Møller Wolfe, jeg tror det det som riktig. Jeg ble så usikker at kameraet kom ut av fokus. Der har vi den igjen. Vassberg, veldig, veldig spennende, 18 år. Felix Horn Myhre, Atle Nilsen, Niklas Castro, de har veldig mange gode spillere i det laget her. Og de har mange spillere, de aller fleste av de beste spillerne. Hvor langt må man liksom... Er det Seri Larsen som liksom er den største nye spilleren? Det faktum at det så mange av disse spillerne som var her i fjor, gjør stor forskjell. Det kan ha veldig, veldig positiv betydning. At man liksom har erfaringen med å spille sammen, at man en sammensveiset gjeng, og så skal man ta dette steget opp. Det tror jeg kan være enormt viktig å ha i bagasjen som et lag, ikke bare som liksom at noen av spillerne dine var med på denne gode fjorårssesongen, men at så mange var det. Det tror jeg veldig, veldig viktig. Jeg har sett at noen har dem enda høyere på sine tips. Jeg synes det blir litt vanskelig å sette dem over de fire resterende lagene, men det hadde ikke vært super overraskende heller. Men jeg føler at femte riktig sted å ha Brann. Men la oss gå over til fjerde, hvor jeg har LSK, og jeg vet at det helt sikkert noen Lillestrøm-fans som ser på som synes de burde vært enda høyere. Jeg synes det litt vanskelig å spå dem over de resterende lagene, men det slett ikke umulig. Jeg hadde ikke blitt super overrasket hvis de virkelig var med å kjempe om serietitelen. Men jeg har de her på fjerdeplass. De har jo, nå har jeg sagt det allerede, men de har jo kanskje Lillestrøms beste keeper i Mats Edenstad. Jeg har jo sagt det før når jeg snakker om landslaget, at jeg gleder meg veldig til han blir gammel nok til å få lov å være med der. Akur Adams en veldig, veldig god spiss. Og så har de jo gjort kanskje årets signering i Ruben Gabrielsen. Jeg ble utrolig, utrolig overrasket når jeg så at den overgangen gikk gjennom. Og kanskje det nå oppfattes som litt nedlatende til Lillestrøm, det skal jeg si nå, men det et enormt navn å få inn for Lillestrøm. Det viser at både at han glad i klubben, men det viser også at han har tro på prosjektet, og at de på vei riktig vei. Jeg tror det vil være en uvurderlig signering, rett og slett. Han bare 31 år, returnerer hjem til Norge med erfaring fra utlandet, og jeg tror han blir utrolig, utrolig viktig. Apropos erfaring fra utlandet, så kommer Vindheim på lån, også en stor stjerne å få inn for Lillestrøm. Jeg synes dette laget ser veldig, veldig lovende ut, og som jeg sa, kanskje de kommer enda høyere også, men jeg føler fjerde riktig sted å sette dem. De kunne vært over det neste laget, men jeg tør ikke å ta sjansen i spådommen. Men på tredjeplass så har jeg valgt å sette Rosenborg, og jeg har sett noen spå dem så lavt som sjetteplass. Det synes jeg litt sjukt. Ja, de ikke liksom
hvordan man tenker Rosenborg kanskje burde være. De ser ikke så gode ut som de jo har vært i veldig lang tid. Og det føles litt som at Rosenborg er på vei ned, sånn totalt sett. Men det, jeg føler det blir sprøtt å liksom spå Rosenborg på lavere enn medaljeplass. De har jo selvsagt mistet en viktig spiller i Tengstedt. Er han, hva heter han, Finn? La meg bare lese det opp. Vannanen, er det som vi skal si det på norsk? Det vet jeg ikke. Er han god nok til å være erstatteren? De har jo selvsagt fortsatt Sæter, men det blir et savn altså, å miste Tengstedt. Han, Jaden Nelson, han ser ut som en veldig, veldig god fotballspiller, de klippene jeg har sett av han, og han fremstår som en bra offensiv spiller. Jeg vet ikke nok om han, eller om jeg liksom kan si at han vil utgjøre stor nok forskjell, men jeg tror han vil være en veldig, veldig god spiller. Hva mer har du gjort i dette vinduet egentlig? Ulrik Yttergaard Jensen tror jeg kan være en underrated signering, og utover det så vet jeg ikke om det liksom er noen andre forsterkninger som er verdt å nevne, men dette laget kan havne lavere. Jeg hadde ikke blitt overrasket hvis LSK og eller Brann havna over Rosenborg. Men det føles feil å ikke spå Rosenborg helt oppe. Kanskje jeg lar liksom navnet ta overhånd og liksom ikke tar ordentlig stilling til hvor dårlig Rosenborg kanskje faktisk er, og bare liksom blir for fokusert på at å, det er Rosenborg. Jeg tror de klarer det. Jeg gjør det altså. Men de er et stykke bak de to øverste lagene. Topp 2 er i en egen klasse. Jeg tror det kommer til å være en luke mellom andre og tredjeplass. På andreplass så har jeg valgt å sette Molde, og da vet vi jo at det betyr at det er Bodø-Glimt jeg har valgt å sette på førsteplass, men la oss snakke om Molde først. Et utrolig, utrolig bra lag. Mannsverk, Brynilsen, Berisha, Risa, det er utrolig, utrolig mange gode spillere her. Karlstrøm i mål, det er kjempemange spillere som liksom som er et liksom en klasse over de fleste andre eliteseriespillere. Sivert Mannsverk tror jeg kan ha en enorm sesong foran seg, og jeg tviler på at han er Molde-spiller når vi leser 2024 på kalenderen, men foreløpig er han der fortsatt, og jeg tror han kan ha en stor, stor sesong foran seg. Ola Brynilsen, jeg har inntrykk av at han ikke var helt fornøyd med at han måtte bli i Molde, at han egentlig skulle ønske at det budet fra var det Tyrkia hvor han var på vei, at han skulle ønske at han fikk reise ut av landet, men han er der, og han er en veldig, veldig, veldig god spiller, altså han er det. Berisha tror jeg fort blir toppskårer i Eliteserien, og de har et utrolig, utrolig bra lag. Og jeg har ikke så mye mer å si om det laget her uten å snakke om Bodø-Glimt, så la oss bare gjøre det. På førsteplass har jeg Bodø-Glimt. Forskjellen, eller grunnen til at jeg har Molde på andreplass, er ikke fordi jeg ikke tror Molde er så gode, det er bare fordi troppen til Bodø-Glimt er så sinnssyk at det er umulig for meg å ikke spå dem på førsteplass. La oss bare lese opp noen av de navnene de har i laget sitt. Hugo Vettlesen, Patrick Berg, Grønbekk, de har fått inn Haikkinen igjen. Utrolig, utrolig rart at han forlot klubben, og så kom han tilbake igjen med en gang. Veldig, veldig rart, men nå har de en ordentlig keeper. Bjørkan, Mvuka, Omar El Abdelawi. Tenk at Omar El Abdelawi er i Eliteserien, det synes jeg er helt, helt latterlig. Saltnes, Pellegrino, Lode, det laget her er helt, helt utrolig. Det er nesten sånn at hvis du skulle satt opp liksom det beste laget ved å velge spillere fra Eliteserien, så er kanskje liksom 7-8 spillere er Bodø-Glimt-spillere, og det mener jeg helt oppriktig. Det laget her er, på papiret, så er det langt foran alle andre. Det er selvsagt umulig å vite om sesongen kommer til å utspille seg sånn som man forventet. Som jeg stadigvæk sier, denne gangen kommer det ikke til å være morsomt, for det var ikke morsomt siste gang heller. De ser bra ut på papiret, men fotball spilles ikke på papiret. Jeg tror, men allikevel så er denne troppen så sterk, og de har Norges eller Eliteseriens beste trener akkurat nå i Knudsen, og nei, nærmer vi oss slutten av denne storhetsperioden? Det føles litt sånn, men jeg tror allikevel at de har et siste
kanskje et siste eliteserietrofé i seg, og jeg blir ikke overrasket hvis de tar dobbelt, også hvis de vinner køppen i tillegg. Dette laget er helt, helt utrolig, og de må være på første plass, og det betyr ikke at jeg synes Molde noe dårlig, det betyr, siden de på andre, det betyr bare at jeg synes dette Glimt-laget ser helt, helt insane ut. Så det var da altså mitt tabelltips. Hva syns dere? Er det noe jeg bommer helt fullstendig på, eller er dere ganske enige? Jeg føler ikke at det noe super kontroversielt i den videoen her, men som jeg sa på starten, hvis dere føler at jeg bare ikke har nok kunnskap om deres lag, så vil jeg gjerne informere meg liksom hvis det noe rundt laget som jeg har gått glipp av i oppkjøringen, som gjør at dere tror de vil være bedre eller dårligere enn det jeg sier. Når det kommer til toppskårere, så tror jeg det fort blir Berisha. Jeg tror også at det Agustino, hvis det bare funker helt perfekt, liksom, så kan han score en del mål for Viking. Og så tror jeg at Adams og Sæter også er verdt å nevne når man snakker om hvem som liksom kan score mest mål. Spillerne jeg tror vil ha de aller beste sesongene er Sivert Mannsverk. Jeg tror han kommer til å ha en enorm sesong, og jeg tror han kommer til å bli i Molde hele sesongen. Hvis han forlater klubben, så tror jeg ikke det blir før elitseriesesongen er ferdig. Selvsagt, noen av de fantastiske spillerne til Glimt i liksom Vettelsen og Berg er veldig, veldig lett å si. Mvuka, hvis han skulle vært der hele sesongen, hadde også nok vært helt der oppe på de beste spillerne. Jeg tror at Ola Brynildsen kommer til å forlate klubben midtveis i sesongen, og at derfor kommer han ikke til å liksom være med liksom, når vi ser på tilbake på sesongen, så vil vi ikke snakke om han som en av de beste spillerne, fordi han dro midtveis. Jaden Nelson, hvis det funker, så kan han nok bli liksom en pang-suksess, men det veldig, veldig vanskelig å si. Og så tror jeg kanskje spillere som Odin, Thiago Holm, Gulliksen, Hedenstad, det noen jeg tror har en stor, stor sesong foran seg. Med det så tenker jeg vi sier oss ferdig med videoen. Igjen, gjerne kommenter deres tanker. Hvis dere vil, kjør hele deres tabelltips i kommentarene og forklar hva dere tenker. Og som jeg sa, vær kritiske til meg hvis dere mener jeg ikke har nok kunnskap om deres klubb. Så sier jeg veldig, veldig gjerne lik videoen. Hvis dere har likt videoen, hvis dere har sett på videoen helt til nå, så har dere blitt underholdt, så da er det verdt å gi videoen en like. Og gjerne abonner på kanalen også, det hadde vært kjempe, kjempe hyggelig. Jeg gleder meg skikkelig til denne Eliteseriesesongen. Jeg vet ikke om jeg gleder meg så mye til en Eliteseriesesong før. Jeg tror det kan være utrolig mange lag som ser bra ut. Eliteserien føles som det på det beste stedet det har vært på 15 år, kanskje. Og den kampen i toppen der, mellom særlig Bodø-Glimt og Molde, tror jeg kan bli utrolig, utrolig underholdende. Med det så sier jeg ha det bra. Takk, like og abonner, alt det der. Snakkes.